Her er en dør. Vinduer. 1, 2, 3, 4. Så banker vi på. Hva kommer nå? Jeg, i likhet med mange andre, trodde at det var sånn at hvis jeg for eksempel stemte på en blå regjering, og de fikk flertall, så ble det faktisk en blå regjering. Men nå viser det seg altså at hvis for eksempel en eller annen sier sånn, nei, jeg vil ikke samarbeide med Erna likevel. Nå skal jeg samarbeide med Jonas i stedet for. Og jeg vil faktisk ha inn Trygve her også. Ja, så er det helt lov, det. Altså, samme hva vi har stemt, liksom. Hvordan går det egentlig an? Jo, men vi stemmer jo på partiet, altså ikke på politikerne. Ja da, det skjønner jeg. Men det jeg ikke forstår, er hvordan altså en gul haug med 4% oppslutning i løpet av en høstferie omtrent bare kan bestemme hele landets skjebne. Og plutselig så skal jo Trygve Slagsvold komme inn her, og så skal Trygve Slagsvold Vedum liksom inn her og styre. Altså, er ikke poenget med valg at vi faktisk velger noe? Altså, og i hvert fall at vi som velger, og som legger stemmeseddelen ned i boksen, at vi faktisk vet hva vi stemmer på. Du vet ikke hva du stemmer på? Nei. Her er NRK Dagsnytt klokken 12. Ja, riktig god fredag. For de som får det da. Jeg håper Ove får en god fredag. Han har jo hatt så mye dårlig vær i strømmen, han. Frøs og regn og dritt og lort. Om det kommer regn i dag, det er det vel egentlig relativt liten sannsynlighet for, men det kommer til å være overskyet og tåke i hele dag. Hvordan i all verden, du Reodor, skulle du kunne bli i godt humør av det? Kan du fortelle meg det? Det er ikke godt humør av dårlig vær. Det er godt vær du blir i godt humør av. Jeg håper det er bedre med San Miguel de Salinas. God morgen, her er været fra San Miguel. Ja, i dag blir det ca. 20 grader. Nattemperaturen kommer ligge på 11. Og det kommer til å være overskyet, sånn som dere ser nå. Det kommer nok ikke noen nedbør. Ja, kanskje en dråpe eller to, men ikke mer. Vinden gir seg ikke til. Det er alltid vind. Jeg vet ikke hvorfor. Det plager meg langsomt kanskje, men jeg kommer like på rundt 6-7 meter i sekund. Så nå er det snart helg. Så ha en riktig god dag, alle sammen. Hei, godt folk! Det er så friskt og fint det her i dag. Så nesten ut til skiføre. Jeg tenkte, hvordan pleide jeg å gjøre dette før? Men jeg pleide jo, jeg kan snu sykkelen her inne, vet du. Jeg må bare flytte vekk litt sånn greier her. Se her er det plass. Ok. Jeg tror jeg må kjøpe en mindre motorsykkel. Ok. Dagens prosjekt, prøve å rulle ut motorsykkelen. Jeg ser sikkert enkelt ut for dere, men han veier over 300 kilo, så for meg så er det ganske vanskelig. Men nå har jeg lagt ut noen planker, så jeg skal ønske meg lykke til. Jeg har til og med måttet lage en ekstra kopp kaffe bare for å få styrken her. Så dette er kaffeblogg. Ok, så ja, nå... Faen, burde hatt med meg noen her, men det er ingen andre. Så. Det er bare for å rulle den ut baklengs, og så de der andre vedstykkene her, det er jo sånn at jeg kan sette ned støtten. For det som er problemet, også, hvis han vil velte. jeg har veltet den over meg før.
hvis jeg gjør det i dag, så skal jeg ha på opptak, så jeg kan i hvert fall rope høyt nok til at noen hører det på opptaket. Ok. Dagens kjøretur bare 2 meter bak og 2 meter frem igjen. Wow, det var litt av et studio, Knut. Det var helt imponerende å se. Ja, velkommen til kaffebloggen på denne her dramatiske dagen. Det er jo det som er på TV nå da. Galskapen. Konfirmanten som har lyst til å begå statskupp. Altså, uansett hva som skjer, så blir det jo ganske trist resultat da. Altså, det beste som kan skje er jo selvfølgelig at Hareide går av. Det må vi jo si. Men vet du hva vi kan risikere? Hun der Bollestad. Bollestad kan bli partileder. Vel, hun er jo helt uspiselig, så det må jo være bra for oss på lang sikt. For da må jo alle, liksom, da må jo rett og slett bare Kristelig Folkeparti bli nedlagt hvis Bollestad blir partileder for. Har du hørt noe så surt og så fordømmende og så nedlatende som når hun snakker? Det er helt utrolig, Bollestad. Nei, det blir spennende å se. Jeg håper jo og tror at dette fører til at Kristelig Folkeparti blir nedlagt fullstendig. Vi trenger ikke noe sånt i Norge. Nå skal jeg se litt på TV, så dere får se på været her i Merida, som Endre akkurat nettopp har vært ute og tatt. Og så til slutt så skal vi høre den sangen som jeg lovte for et par dager siden, som jeg glemte helt ut. Garden Jeffries, Hail, Hail, Rock'n'Roll. Det er jo helt rock'n'roll. Altså, ikke sant? Hun der Bolmestad, hvis hun går i regjering... Nei, jeg skal ikke ta den. Jo, jeg skal ta den. Ikke sant? Kan du tenke deg? Bollestad boller seg på jordet, roller seg rundt og boller seg sammen med de feite damene og de unge guttene på jordet. Det blir jo... Nei, det blir gale uansett. Men jeg håper at Bollestad sin side vinner da. Det er vel tross alt det som gjør minst skade. Han der Hareide, altså. For en landsviker. Ha en riktig, riktig god dag. Klokka 18 i dag så vet vi om Norge fremdeles er et land det er verdt å tenke på. Touch the sky. Touch the sky. Touch the sky.
sky. Ja, det var været i Merida, det. Men vet dere, før dere får se Garland Jeffreys og høre Hail, Hail, Rock'n'Roll, dere får ikke se han. Altså, se her, se galskapen. De synger salmer på et politisk landsmøte. De synger salmer. Er ikke det det galneste du har sett? De synger salmer på et politisk landsmøte. Så der har du Bollestaden. Men nå kan du gå ut og bolle seg med de feite damene, med de unge guttene. For nå har hun sunget en salme og blitt salige. Så der har du konfirmanten også. Jeg kunne bare ikke for det, men jeg måtte rett og slett reagere på når de synger salmer på politiske møter. Nei, det får være noe KrF. Nå kommer Hail, Hail, Rock'n'Roll av Garland Jeffreys. Pockets of hate, rockets of love. It's never too late for changing the color of her, the color of him. It really doesn't matter what skin you're in. Big yellow taxi cab, pass me by. Stop on the next corner to pick up a white guy. The color of you, the color of me. You can't judge a man by looking at the marquee. Hell, hell, rock and roll. Come some R&B and soul. Don't leave me standing in the cold. Used to think I'd never grow old. Hell, hell, rock and roll. Don't leave me standing on the beat. Leave me stranded on the street. I see the light, I feel the heat. Blame it on you, blame it on me. Now let's erase the wound that's in our history. Pain in my heart won't let me be. Take it from me, but don't you take away my liberty. Father of
var en av de fineste sangene jeg vet om. Garland Jeffries, Hail, Hail, Rock and Roll. Og her er noe av det styggeste og mest idiotiske og mest vemmelige jeg vet om. Det handler om konfirmanten. Ja, ennå er det jo mange timer til vi vet utfallet av denne galskapen. Jeg må si at jeg håper at han virkelig går til grunne. At ikke bare at partiet blir nedlagt, men at han får store psykiske problemer og havner på asyl. Det hadde vært passende for han. For det går ikke an i Norge å si at du håper at noen døde. Det er rett og slett for politisk ukorrekt å si det. Men altså, for et drittparti. Og for et bråk de har lagt til. Altså, hele Norge har jo vært tvunget å følge med på Kristelig Folkeparti. Et parti som er foraktet i mange uker nå. Ja, nå skal vi ut på trappen og få det siste værskikken før jeg laster opp dette her makkverket. Jeg, i likhet med mange andre, trodde at det var sånn at hvis jeg for eksempel stemte på en blå regjering, og de fikk flertall, så ble det faktisk en blå regjering. Men nå viser det seg altså at hvis for eksempel en eller annen sier sånn, nei, jeg vil ikke samarbeide med Erna likevel. Nå skal jeg samarbeide med Jonas i stedet for. Og jeg vil faktisk ha inn Trygve her også. Ja, så er det helt lov, det. Altså, samme hva vi har stemt, liksom. Hvordan går det egentlig an? Jo, men vi stemmer jo på partiet, altså ikke på politikerne. Ja da, det skjønner jeg. Men det jeg ikke forstår, er hvordan altså, en gul haug med 4% oppslutning i løpet av en høstferie omtrent bare kan bestemme hele landets skjebne. Og plutselig så skal jo Trygve Slagsvold komme inn her, og så skal Trygve Slagsvold Vedum liksom inn her og styre. Altså, er ikke poenget med valg at vi faktisk velger noe? Altså, og i hvert fall at vi som velger, og som legger stemmeseddelen ned i boksen, at vi faktisk vet hva vi stemmer på. Du vet ikke hva du stemmer på? Nei. Ja, nå står han der, han er nestlederen til KrF. Ikke hun Bollestad, men han andre. Han som står og leser bibelsitater på politiske møter. Han står på scenen nå. Jeg håper for så vidt at hans side vinner da, men akkurat det å lese bibelsitater på scenen, det synes jeg er temmelig fjernt, altså. Kom til en campingvogn i gata. Det er bobiler vi vil ha, campingvogner, det er litt sånn under vår standard. Kan ikke ha det. Nei, det er bare spøk. Dere får ha en riktig god fredag. Det blir spennende dette her. Tenk at Norges skjebne er i hender på 190 kristne skal nå avgjøre hele Norges skjebne. Det er jo ren og skjær galskap, hva? Det kan jo faktisk talt virke som, vel, bare jernteppe blir det sagt, men i alle fall, det er jo svært få land i alle fall som forbyr privatradio, og da nærradio. Og sammenlignet med Russland er vel kanskje å gå litt langt. Ja, jeg vil ikke gå for langt i å dra sammenligninger, men det er klart at det gir en vond smak når du hører i Norge at politiet får til oppgave å storme opp trappeoppganger i private boliger og beslaglegge radiosendere omtrent på samme måten som tyskerne gjorde under nazistkrig her i landet. Mens altså i Sovjet så går politiet til angrep på den frie pressen og beslaglegger trykkeriutstyr. For det er en helt reell sammenligning i dette mellom kringkastingsvirksomhet og avisvirksomhet. Det er bare tekniske forskjeller, men prinsippene er jo de samme. Hvis vi står overfor en mobilsender, da har vi jo et lite problem da. Og da kan det bli aktuelt, vil jeg tippe på, i ekstreme tilfeller, å tilkalle forsterkninger. Det var jo sånn de jobbet under krigen også, for å finne disse her sabotørene. Hej kära publik, hjärtligt välkomna. Vi ska kora skönhetsdrottningen mitt framför era ögon. Vilken härlig publik ni är! Flickorna!
skulle få bestämma i världen, vad menar du skulle vara annorlunda då? Jeg synes det er immer dumt med krig og fred og religion og politikk og sånn. Og så synes jeg det er immer viktig at skjønnheten kommer innenfra. Kaffebloggen i HD og uten lydsensur finner du på YouTube. If you don't have any art, you're pretty much lost.